Velkommen tilbake til den magiske øya. Mitt navn er Norvin, og i dag så skal vi ta og mine etter ressurser som vi trenger videre i fremtiden. Så i forrige episode så satte vi opp den her fantastiske, den magiske øya tavla med litt utfordringer som vi skal ta og gjennomføre. Ta gjerne og kom en del utfordringer i kommentarfeltet, så ta gjerne og skriv det, så kan jeg sette meg opp på lista. Så vi har kommet så langt at vi har fra 1 til 12 til å bygge et hus, til å fullføre achievement-lista som er her. Vi har også en del andre ting vi skal ta og fullføre gjennom serien, men akkurat i dag så tenker jeg det at jeg skal i alle fall ta og finne en del mineraler. Ok, jeg har også en sånn pickaxe. Jeg har 3 her. Jeg trenger 2 sticks til. Her er det 5. Kjempebra, og da kan jeg få lage meg en armor pickaxe, så ting går litt fortere. Og etter hvert som ting går, så trenger jeg også armor. Mat har jeg nok av, så da tenker jeg at vi bare tar og finner oss en hule. Fordi at det her er jo en veldig, veldig stor øy. Det er det, den er veldig stor. Jeg har ikke funnet noen gruver eller noen caves som jeg kan bare gå ned for å komme meg til masse mineraler. Det er sikkert mange under bakken. Problemet er at jeg har ingen anelse på hvor de ligger, på hvor de er. Så det kan jo være at de mapper her, eller at den har suttet opp et eller annet slags hull i en eller annen plassen. Altså, det er ikke så veldig mye ting som er rundt her. Jeg ser i alle fall ikke noen form for en hule eller noe sånt. Hvis vi går litt lenger her nå, så kan det være kanskje at det er et eller annet. Der er litt, skal vi se, her borte så var en liten hylle. Kanskje det er noe her. Det er nok trolig ikke. Skal vi se, hva her jeg fant kista i episode 1, var ikke det? Jo, det var rundt her, var det. Her fikk jeg også noen saplinger som jeg kan ta med i forrige episode, så det er strålende. That's fantastic. Ok, ja. Men da får jeg ta og returnere. Ok, skal vi se. Hva har vi funnet her nå? Ok, vi fant det på diamanten da. Supert. Og iron. Det er strålende. Skal vi se. Lol. Og that's it. Diamond, touchy guy. Thoth guy med det, ikke touchy. Ok, jeg tror vi fant en hule nå. Skal vi se, her var det en del diamanter også. Det var jo supert, skal jeg ta med absolutt alt sammen som jeg har. Kake og skiste og hele pakka. Ok, supert, da fant jeg i alle fall det. Altså, skal jeg på svaret her da. Det er bare et vanlig gullsverd, dette. Og så er det bare en vanlig pumpkin. Ok. Og selvfølgelig, her har vi også kull, det trenger jeg. Jeg trenger faktisk kull også, og så trenger jeg faktisk diamanter, så det er supert. Nå får jeg ut achievement for å finne diamanter, og det er litt trist. Det er ikke så veldig kult. Her da, skal vi se, mer iron. Det var bare én, vet du. Jo, det var bare én. Strålende, vet du. Jeg tar bare og springer tilbake til denne tavla våre, skal vi ha lista over tingene vi skal gjøre, og vi skal ta og finne, for nå fant vi jo en hule. Det var en gresskarmannens hule. Skal vi se, jeg skal bare ta og skynde meg tilbake her nå, og se hva det står på denne tavla her nå. Finne manta, finne magiske huren, finne gjemmestedet. Det er garantert gjemmestedet som jeg tenkte her. Skal vi se, hvis vi finner dere goalsen her nå, så er det find the pumpkin man's hideout. Det var sikkert den det var. Så da kan vi ta og fjerne den. Ok, allerede. Strålende. Det var egentlig ganske artig. Det synes jeg egentlig var veldig, veldig artig. Ok, men det er jo sweet, det er supert, vi trenger fortsatt mer mineraler. Vi har diamanter, vi har iron. Det er for så vidt egentlig ganske bra at vi fant det. Jeg er selvfølgelig veldig, veldig happy for. Men når det kommer til caves, så er det så å si ingenting her. Skal vi se ut vannet, skal vi se om det er noen caves her. Jeg tror ikke det, altså. Det er kull og sånn her da. Eller det her er jo ting som er fra før av. Men det er ikke noe chaos her, er det det? Nei, det er ingenting. Så da blir spørsmålet egentlig, hvor skal vi ta og greve oss en liten hule? For det vi kan gjøre, vi kan ta og greve oss en bitteliten hule. Sånn at vi kan ta og bruke stiga for å komme oss opp og ned. Det er i alle fall en veldig, veldig god idé. Så det kan vi faktisk ta og gjøre. Jeg har for så vidt egentlig et bitteliten, ikke design for å si det sånn, men jeg har en liten, hva skal jeg si? En liten måte på å gjøre det her på den smarteste og mest lureste måten. Nå er jeg plassert borte der, så da er vel kanskje å lage en
Mayen helt perfekt i midten her. Helt tilfellig plass, egentlig. Og hva skjønte jeg? Å streame det magiske, ja, det tror ikke jeg. Hvis det er at vi kommer oss veldig, veldig langt, og det er veldig, veldig mye ting vi må eller bør gjøre, så kan det kanskje være å putte opp en stream eller to. Men sånn som jeg ser det for meg akkurat nå, så skjer ikke, eller så forestilte jeg meg noe at det er noe sånn streaming-materiale. Det her føler jeg at det blir mer en spenning for hver episode jeg lager. Men det er selvfølgelig opp til hver enkel, og, eller det er selvfølgelig hver enkel har mening om. Så vi får se hvordan det blir. Jeg tror det blir bra uansett hvordan det her med streaming og episoder blir uansett. Så det er strålende. Jeg har gravd meg virkelig, virkelig langt ned, altså. Vet du, vi er snart på level 7. Det er bedrock, eller? Altså, vi er snart med bedrock nå. Vi er så snart med bedrock nå, skal vi se nå. Der kom bedrock igjen, der kom nummer 1, der kom nummer 2. Så vi er helt ned til bedrock level. Det er veldig, veldig, veldig langt ned. Skal vi se, vi skal grave oss i alle fall litt ned opp. Vi skal ta og gå på level nummer 12. For her kan jeg faktisk ta og stripmine litt, ja. Og for dem av dere som ikke vet hva stripmine er, så betyr det at vi lager oss mange sånne små huler bortover. Many months later. Og da har jeg laget en bitteliten start på denne hubben som jeg skal ha nede her, i lille hula mi, kan jeg vel egentlig ta og kalle den. Jeg kommer til å utvide den her og lage den enda større, så jeg kan lage enda flere muligheter for meg å lage enda flere ganger frem og tilbake. Jeg kommer til å ha kisterom for all cobblestone, stone og hele pakka. Jeg kommer til å bli kjempesvært under her, og så blir det vann, og kanskje, vi skal ta ladders her, det kan være at det er noen annen muligheter for et slags heis, men det trenger vel kanskje masse pistons, og det har jeg i hvert fall ikke, det trenger jeg veldig, veldig, veldig masse ressurser for, og det tror jeg nok blir et lite kvarter til, ettersett, men, vet du, vi får ta og gå på en liten jakt, jeg har allerede tatt og laget et bittelite hull her, så da skal jeg bare ta og stripmine, som det heter så godt. Og jeg skal bare gå fremover helt til jeg finner mineraler. Kanskje diamanter. Vi får se, vi får se, vi får se. Og damn, her var det lava. Her var det lava, vet du. Da går jeg i alle fall ikke her. Da går jeg ikke med den her. Hell no, I'm going this way. Jeg går ikke med den her når jeg møter på lava, ass. Det skjer ikke. Da går jeg heller med den her. Det kan være at, vet du, kanskje jeg skal ta og følge opp. Du, det er kanskje lurer det. Det er kanskje lurer det. Hvis jeg tar bare og, skal vi se her nå, om jeg klarer å følge opp her nå, kanskje, for at mesteparten, når jeg finner lava, så kan det være at det er en gruve. Skal vi se her nå, hvis jeg nå prøver å gå lenge bort hit, så finner jeg, ok, her fant jeg alle for lavaen. Skal vi se her nå, hvis jeg prøver å gå lenger bortover nå. Ja, det ser ut som det bare var lava her, altså, det var bare lava her. Det kunne ha vært en hule oppe her, det kunne det. Hvis det har vært det, så har det blitt i alle fall superbra. Det har vært midt i blinken for meg, for å si det sånn. Så fortsetter jeg. Så sånn går det egentlig i resten av utmaninga. Og her, oi, skal vi se, vi fant faktisk en hule også. Strålende. Kjempebra. Ah, nå ble jeg glad. Nå ble jeg skikkelig glad. Skal vi se, her fant jeg faktisk emeralds og vann og hele pakka. Skal vi se, for jeg har lyst opp denne hula her. For jeg hadde også gjort det. Den var ikke noe stor da. Det var en ganske rar hule, for å si. Det var virkelig out of the ordinary, hvis du kan si det sånn da. Masse, masse emeralds da. Ah, det er supert. Jeg skulle kanskje ha brukt, eller ventet med emeraldsen her helt til jeg har fått noen fortune pickaxe på diamantøks. Nei, jeg mener pickaxe, for da har jeg fått enda mer. For det kan være at det ikke er så veldig masse iron her altså. Så da har jeg tatt med mesteparten av mineralene som gjemte seg her. Vi fikk 40 redstone og 23 kull. Så det er kjempekult. Jeg skal ta og fortsette her nå, så kommer jeg til å bare ha det her som en liten sånn, en bitteliten hule som jeg fant på veien. Det var en veldig, veldig rar hule. Jeg tror jeg aldri har sett en sånn her hule i Minecraft før, så mest sannsynlig så tror jeg han som har laget mappet, har faktisk satt og laget det der selv. Se her da, her finner jeg faktisk gull også. Det er gull verdt, rett og slett. Ja, det var ikke så veldig mange da, men det er bedre enn absolutt ingenting. Det som har vært veldig, veldig kult da, det er at hvis jeg plutselig har bare kommet på en diamant, det har vært veldig, veldig stille hvis jeg har gjort det. For diamanter er jo selvfølgelig noe jeg alltid trenger. Altid fra å lage noe rustning til noe verktøy og hele pakka. Diamanter, det er det jeg trenger, rett og slett. Så nå har jeg gravd i noen minutter og ikke funnet så mye særlig store ting.
Jeg har altså bare funnet noe redstone og litt iron. Se her da, møtte jeg selvfølgelig på enda mer redstone. Hyggelig det, trenger selvfølgelig alltid redstone, i alle fall vi skal ta og lage oss noen farmer. Og så fant vi oss to emeralds og litt småtteri med iron ore. Ikke så veldig store ting, men det ser ut som at det ikke er noen diamanter akkurat her hvor jeg grav. Jeg skal bruke opp de 5 torchesen jeg har her nå, skal vi se, her er kull også. Jeg bør egentlig ta med kull hvis jeg... Når jeg stider egentlig, men jeg tror jeg kan få til å gjøre det en annen gang. Jeg føler det at jeg bør finne kanskje det hemmelige biblioteket, for det biblioteket der sier seg selv, det må jo være bøker på biblioteket. Og da kan jeg heller ta og bruke dem i stedet for å lage sugarcane farm. Så det eneste jeg trenger å bry meg om, det er å lage meg et enchantment table som vi har i en liten mål om å lage. Så skal vi se, nå har vi tre torches igjen, tre fakler igjen. Og nå er det veldig, veldig snart før tida går ut. Skal vi se her nå, begynner å bli bare mørkere og mørkere, hvor lengre inn jeg kommer. Så da er det veldig, veldig viktig at jeg lyser opp og ser noe. Kommer jeg midt på dørt her også. Jeg faktisk tok også mannen litt dørt i stad også, for plutselig kom jeg på dørt også. Skal vi se, det er langt borte her, så plutselig kommer jeg på dørt, bare helt tilfeldig. Det er litt artig da, selvfølgelig, det er litt artig. Men, hva er det som skjuler seg bak alle jordet her? Hva er det som gjør det? Det er det som er stort spørsmålet. Skal vi se, det skal ikke der, det skal der. Så det skjedde jo som det skjuler seg noe. Litt redstone, jo. Ja, that's it. Skal vi se, nå skal jeg bare ta og prøve siste sjanse. Skal vi se om vi finner diamanter. Og... nei. Nope, ingen diamanter. Lykken var ikke akkurat på min side akkurat nå. Den var ikke det, dessverre. Vi får i hvert fall ta med av redstone det som er her, så får vi til bare ta og returnere tilbake. Så får vi ta og legge fra oss absolutt alt du finner, og få ironet på smelta, og ja. Det kjente å bli bra, det jeg synes det var en helt grei økt, vi fant jo diamanter fra denne hula også. Vi fant ikke noe diamanter i den hula som vi laget her, men i den hemmelige hula som vi fant. Det der pumpkin, gresskar, mann-aktige greiene. Så yes, men i alle fall er jeg veldig, veldig fornøyd, så er jeg tilbake veldig, veldig snart. Og der vet du, der er jeg tilbake. Det var en veldig, veldig fin økt. Vi fant masse cobblestone. Det er jeg kjempehappy for at vi fant en del redstone, emeralds, coal, og vi fant faktisk en del iron ore, så da smelte om der. Og så fant vi litt gull. Så det, supert, veldig, veldig fint, veldig, veldig kul episode. Det må jeg virkelig tørre påstå. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Det Magiske Øya. Jeg håper virkelig at du liker serien. Så det er veldig, veldig kult om du kunne legge igjen en tommel opp. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og legge igjen en kommentar. Ta gjerne og klikk på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du da følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Bruk noen, kjør på skjermen her nå. Og du finner linkene under i beskrivelsen, så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video, ok? Ha bra!